Hei, i dag skal jeg vise dere hvordan dere kan lage et historiespill ved hjelp av egendefinerte blokker. Historiespillet fungerer ganske enkelt sånn at på skjermen så kommer du til å scrolle over et ja eller nei spørsmål, og brukeren svarer da ved å svare ja ved å trykke A-knappen, eller nei ved å trykke B-knappen. Basert på hva brukeren svarer, så kommer det til å komme nye spørsmål eller påstander som forklarer spilleren hva som har skjedd. Her ser vi da et eksempel på hvordan du kunne lage historiespillet i blokkeditoren. Som vi ser på programmet her, så er det ganske stort og stygt og uoversiktlig, og det er vanskelig å se hva som egentlig foregår. Vi ser også at det er en del gjentagende strukturer i programmet her, så det ville vært veldig fint om vi kunne lage en blokk som har hatt den strukturen her, så vi kunne gjort programmet vårt litt mindre og enklere å forstå. Det er nettopp det vi skal gjøre nå, for nå skal vi vise dere hvordan dere kan lage egendefinerte blokker. Lage et nytt prosjekt, der vi skal lage det samme programmet, bare at vi bruker egendefinerte blokker i stedet. Så for å lage en egendefinert blokk, så må du skrive funksjonaliteten til blokken selv i JavaScript. Så vi går over til JavaScript. Og da kommer du først til det JavaScript-dokumentet, der du kan skrive kode til mikrobiten. Hvis du vil programmere den i JavaScript, men vi skal lage våre egne blokker, så da trykker du på utforsker. Så trykker du på plussen her. Da vil du få din melding her, må add custom blocks. Da bør du trykke på sett i gang, og da vil blokkeditoren automatisk generere et kodeeksempel som viser hvordan du kan legge til egne blokker. Det vil også se at det kommer en ny pakke som heter custom. Hvis du nå trykker på utforskeren, så ser du at det kommer et nytt JavaScript her. Du har main.ts, som er der vi var i stad. Så har du custom.ts, som er der vi skal skrive funksjonaliteten til blokkene våre. Det som er viktig å få med seg her, er at det i hovedsakelig foregår to ting. Du har det som står i grønne kommentarer her, som forklarer hvordan pakken og blokkene dine skal se ut. Så har du det som står i JavaScript, sånn som det her for eksempel, som forklarer hvordan funksjonaliteten til blokkene dine skal være. Så vi fjerner bare all den eksempelkoden vi ikke trenger her. Vi beholder de øverste linjene her, sånn de definerer hvordan pakken vår kommer til å se ut. Da har du det første parametret her, weight, som forteller noe om hvor i lista av pakkene dine pakken kommer til å bli plassert. Så har du color, som er en RGB-kode, kodet i hex, som forteller hvordan farge pakken og blokkene dine kommer til å ha. Hvis du lurer mer på hvordan du kan finne ut hvordan kode du skal skrive der for å få bestemte farger, så kan du for eksempel bare google RGB hex picker eller noe lignende. Så kommer du til nettsida som gir deg forskjellige hexkoder til forskjellige farger. Deretter har du icon, som forteller deg hvordan ikon pakken din kommer til å ha. Icon er da en Unicode-kode, så det du gjør er at du skriver skråstrekk U, så skriver du en hex-kode for det Unicode-symbolet. Her også er det bare å google Unicode-symbols, så vil du finne nettsida som gir deg forskjellige koder for forskjellige symboler. Hvis du lurer mer på hvordan dette fungerer, så er det bare å trykke på linken. Så kommer du til dokumentasjonen til Microbit, og her står det forklart grunner hvordan dette fungerer. Da går vi over til JavaScript-delen. For dem av dere som aldri har holdt på med skriftlig programmering før, så fungerer skriftlig programmering på akkurat samme måte som blokkprogrammering. Bortsett fra at i stedet for at du bruker blokker til å fortelle Microbiten hva den skal gjøre, så må du skrive kommando. Alle konseptene du kjenner til fra blokkprogrammering gjelder også her i skriftlig programmering, som variabler, visspåstander og gjenta for alltid. Det finnes også en del konsepter som finnes i skriftlig programmering, som ikke finnes i blokkprogrammering. Og et av dem er funksjoner, som er det vi skal bruke i dag. En funksjon fungerer ganske likt som en blokk, i at den utfører en spesifikk oppgave. Den kan også på samme måte som blokka ta imot forskjellige verdier og returnere verdier. Den store forskjellen mellom en funksjon og en blokk, er at i en funksjon så er det selv du som definerer hva oppgaven til funksjonen skal være, ved å skrive kode. Når du skal skrive en funksjon som skal bli til en blokk, så skriver du funksjonen etter den linje her, skråstrekk prosenttegn blokk, så skriver du export function, som betyr at det skal være en funksjon som skal bli eksportert, så skriver du funksjonsnavnet til funksjonen. Det er det du kaller funksjon. Her er det veldig viktig å gi funksjonsnavn meningsfulle navn som reflekterer hvordan oppgaver funksjonen løser. På akkurat samme måte som at det var viktig å gi meningsfulle navn til variablene dine. Og vi skal jo nå lage en spørrefunksjon, så vi kaller den rett og slett bare still. Spørsmål. Deretter skriver du to parenteser, og inni de parentesene så skriver du navnet på verdiene du har lyst til å ta inn. Og vi har jo da lyst til å ta inn et spørsmål, så vi skriver spørsmål. Deretter må du skrive kolon, og så nå kjenner du et nytt konsept som eksisterer i skriftlig programmering, og ikke blokkprogrammering, og det er datatyper. Og datatyper bestemmer rett og slett hvilken type data som kan bli lagret i variablene dine. Det finnes i hovedsak tre datatyper som vi skal jobbe med. Det er numbers,
som er tall, string, som da er tekst, og bool, som da betyr sann eller usann. Og spørsmål er jo da tekst, så det blir jo da en string, så da skriver vi string. Hvis vi nå ville ha tatt inn flere parametre til funksjonen vår, så har vi kunnet gjort det med å skrive komma, og så et nytt navn, nytt kolon, og ny datatype. Men vi skal bare ha inn en verdi, og det er spørsmålet. Deretter skriver du kolon, og så skriver du datatypen på det funksjonen skal gi tilbake. Det vil si hvordan data vil du få hvis du bruker din blokka her. Og vi vil jo da ha om du svart ja eller nei på spørsmålet vårt, altså sant eller usant, så vi skriver da boolean. Hvis du vil at funksjonen din ikke skal gi tilbake en verdi, så skriver du void her. Deretter skriver du to krøllparenteser, og det du skriver mellom de to krøllparentesene blir funksjonaliteten til funksjonen din. Da har vi klart å skrive funksjonaliteten til blokka våres. Så det første vi vil at blokka våres skal gjøre, er jo print på skjermen spørsmålet vi vil stille. Da er jo spørsmålet våres nå, hvordan skriver vi den kommandoen til mikrobiten? Og da et lite tips her, og det er hvis dere går til pakkene deres, som dere er kjent med fra blokkeditoren, så kan dere trykke her, og da kommer det forskjellige kodesnutter som den kan generere for deg, som ligner veldig på de blokkene dere er vant til i blokkeditoren. Så hvis vi nå da vil vise en tekst, så kan vi da for eksempel trykke på showString, så genererer den kodebiten for deg. Og da vil vi ikke vise en generisk streng, men vi vil gi spørsmålet vårt, så da skriver vi rett og slett spørsmål. Da vil vi gi spørsmålet på skjermen til mikrobiten. Deretter så vil vi vente på svaret fra brukeren. Og en måte å gjøre det på, er å putte i en jenta for alltid blokk. Hvis du lurer litt på hvordan du skriver jenta for alltid i JavaScript, så gjør vi bare det samme som i sted. Vi går til loops, og hvis du går her så vil du finne while true, og den fungerer veldig likt som jenta hvis, så trykker på den. Og den koden her fungerer sånn at så lenge det som står mellom parentesene her er sant, så vil du kjøre det som står mellom krøllparentesene. Så while true vil du da kjøre for alltid. Og det vi lurer på nå da, er jo om knappene har blitt trykket inn. Så for å sjekke det, så kan vi jo for eksempel bruke en viss påstand. Og på samme måte som i stad, hvis du lurer litt på hvordan syntaksen til en viss påstand er i JavaScript, så kan vi gå på logikk. Og her finner vi for eksempel if true, som kjører koden hvis påstanden i parentesene er sann, som fungerer akkurat på samme måte som en viss påstand. Så vi trykker på den, så vil den generere koden for oss. Men spørsmålet vårt er jo da, har for eksempel knapp A blitt trykket inn? Så da kan vi gå på input data, og se om vi finner kode her som ligner på det vi vil ha. Og da finner vi for eksempel button is pressed, som returnerer sant eller usant, basert på om knapp A er trykket inn, som er akkurat det vi vil ha. Så da får vi koden for det her. Så nå har jeg funnet ut at de har trykket på A. Hva vil vi gjøre da? Jo, vi vil jo at funksjonen her skal gi tilbake sant. For personen svart ja eller sant på spørsmålet. Og måten vi kan gjøre det, er at hvis du skriver return, så avsluttes funksjonen, og vi returnerer verdien som kommer etter return. Det vil si at vi går ut ifra while-løkka vår, og gir tilbake verdien som vi ga her. Så hvis vi nå da skriver true, så vil vi nå funksjonen her gi tilbake true hvis noen trykker på A. Vi kan utvide hvis-setningen her på samme måte som i blokkeditoren med å skrive else if, så parenteser og en påstand. Og her kan vi da i stedet for å sjekke knapp A, sjekke knapp B, så input.button is pressed button.b, skrive nok en krøllparenteser, og hvis de trykker på B, selv om de har sagt nei til spørsmålet, eller false, så vi skriver derfor da return false. Og da er funksjonen vår ferdig. Den egendefinerte blokka er nå ferdig, og vi kan da dra over til blokkeditoren for å lage selve spillet. Vi starter med å vise tekst, der vi viser en liten setning som forklarer hvordan spillet fungerer. Så vi skriver trykk A for ja, og B for nei. Etterpå vil vi da stille et spørsmål, og sånn at vi skal gjøre forskjellige ting basert på hva personen svarer, så bruker vi en viss ellers påstand. Og det vi setter i viss påstanden er jo da spørreblokka vi har laget tidligere nå. For den spørreblokka her vil gi tilbake sann eller usann basert på hva personen svarte på spørsmålet, så skriver jeg slett spørsmålet bare her. Så det første spørsmålet var, du har funnet en mikrobit, plukker du den opp? Og hvis du da svarer nei,
Så går du ned til Ellersen. Og da skal du bare få en enkel setning for at spillet er over. Så da skal du bare få... Du oppdager aldri hvilke muligheter som finnes i moderne teknologi. Hvis du svarer ja på spørsmålet, så kommer det her i viss påstand. Og da skal du få et nytt spørsmål. Så da lager vi slett bare den samme strukturen igjen. Så vi finner en ny viss ellers. Og vi stiller da et nytt spørsmål. Og det neste spørsmålet er, kobler du mikrobiten til en PC? Så bygger vi bare samme strukturer flere og flere ganger til vi bygger hele spillet vårt. Programmet nå er ferdig, og vi kan laste ned på mikrobiten. Og her er vi da spillet ferdigprogrammert. Først så kommer vi instruksjonssetningen vår. Deretter kommer første spørsmålet som er du har funnet en mikrobit. Plukker du den opp? Og mikrobiten ser jo interessant ut, så det gjør vi så klart. Kobler du mikrobiten til en PC. Vi ser jo at den gjør mini-USB en gang, så vi prøver jo det så klart. Finner du Nordic Semiconductors videoer på YouTube? Det gjør vi også. Vi er jo allerede i NM. Lager du dine egne programmer? Det er jo akkurat det jeg hjelper med nå, så det svarer jeg ja på. Lager du programmer til andre mikrokontrollere? Det gjør vi så klart. Det er jo mange spennende mikrokontrollere ute der. Og da får vi, kanskje du ender opp med jobb hos Nordic Semiconductor. Takk for at du så videoen her. Sjekk gjerne ut noen av de andre videoene på kanalen.